det de jobber med I kulissene nå, som jeg fikk melding fra de advokatene som jeg på tråd med, det jo det at nå jobbes det på haringen bak I kulissene mot dette forfatningsmessige. Hvordan skal man få det her til uten å rive ned grunnloven I all åpenlyshet? Hvordan skal man få til det her? Det ikke lov for at grunnloven gjør dette her. Nei. Nei. Det det jo ikke. Det krenker jo nesten alle menneskerettighetsbestemmelsene I grunnloven. Velkommen til Nordpodden, Barbro Paulsen. Tusen takk. Advokatfullmektig. Advokat. Advokat. Du har jobbet sammen med gatejuristen, det det? Blant annet. Ja. Du har gjort... Altså, jeg har jo sett noe av det du har gjort. Jeg har hørt en podcast med deg. Og du jo et sånn menneske som får meg til å ønske å bli en bedre versjon av meg selv. Du virkelig noe å se opp til. Du har gjort mye for andre mennesker og jobber knalltøft med deg selv på å være nett på bakken og bety en forskjell. Og penger ikke alt for det, jeg har forstått. Det sant. Det sant. Det ganske spesielt å få lov til å møte personer som... Det handler om å offre seg selv litt, legge hu på stabben for hva han tror for. Absolutt, ja. Og nå om dagen så har du virkelig... snakket ut litt rundt den tiden vi inne I nå, og spesielt nå når det kommer til det koronapasset. Hva problemet her nå? Bare for å gå rett på sak, koronapasset. Koronapasset ikke et helsepass. Og det har, altså den helsebiten en liten faktor av det passet. Så jeg valgte jo selvfølgelig, eller umiddelbart når det her ble løftet frem som en aktualitet I Norge, så hadde man jo hørt om det her I utlandet lenge. Så jeg var jo litt forberedt, jeg var ikke sjokkert, for det skjer stort sett det samme I hele verden. Men utifra mine undersøkelser, så jo koronapasset et kontrollpass, som, altså... endgame av innførselen av dette passet vil jo kunne kontrollere menneskeheten og da kan vi kanskje si hardcore goodbye til friheten I Vesten. For Vesten vel kanskje siste del av kloden som har I hvert fall en illusion av frihet. Ja, for frihet, den totale frihet det ikke en selvfølge over hele verden det. Nei, det jo ikke det, og sånn som jeg har sett på det her passet, det at hvis man skal klare å, altså, la oss legge til grunn da, at dette her en plan om å kontrollere menneskeheten, så vil det aldri kunne gjennomføres uten et pass. Vi har jo pass allerede. Ja. Men en QR-kode da, der alle dine personlige din helseinformasjon, inntekten din, antall barn, adresse, altså alt som deg da. Ja, så det ikke bare personnummeret at jeg heter August og bor på Fulnes, men liksom skal ut og reise, det blir alt? Ja, det blir, altså det er jo sånn sett uskyldig akkurat nå. Men du kan jo ikke forvente at hvis du begynner, det ser vi jo hvis vi tar hele tråden fra det stengte I fjor, I mars. Der skulle de stenge I 14 dager for å flate ut kurven. Og hvor vi nå? Jo, nå må du snart ta tredje dose for å få et gyldig koronapass. Så hvis du tenker litt sånn, hvis du hadde vært, hvis det var 11. mars 2020 I går, og så våkna du opp I dag I desember 2021, og så du deg rundt, og så
skulle du bruke den dagen på å prosessere hva som har skjedd med verden, verden versus 11. mars 2020, der vi er nå, ja. Du hadde jo du hadde ramlet om. Du hadde besvimt. Ja. For nå har vi fått halvandet snart to år på å forberede, altså vi er mørnet inn i en verden vi ikke lenger kjenner. Er det sånn boiling frog utover her? Ja, det faktisk en god metafor. For frosken merker jo ikke at han blir kokt før det for sent. Og, men er det lov med passa? Altså, kan myndighetene... altså, en ting er det, vaksinere, ikke vaksinere, altså... Det er en privat sak, så det tenker jeg, altså, jeg har ikke noe med hva du føler rundt det, altså, det er opp til å være enkelt, tenker jeg. Det tenker jeg også. Og det er veldig viktig at vi respekterer dem som finner ut at de ikke har lyst til å gjøre det, og respekterer dem som skal gjøre det. Helt klart. Men det passet der, det kjenner jeg at det synes jeg ikke er greit. For det, men har du, kan de tukte meg til å gjøre det? Eller kan jeg nekte? Om du kan nekte? Ja. Ja. Det er et stort spørsmål om du kan nekte. Altså, man trenger jo ikke å nekte på noe som er frivillig. Nei. Er ikke det frivillig det her da? Ja, men da får du ikke lov til å gå på butikken, du får ikke være med på kino, eller du får ikke lov til å reise. Altså, det vil jo, det er jo ikke så forbannet frivillighet her da. Neida, det er jo ikke det. Jeg sa det jo litt sarkastisk, men det er jo i Norge enda ikke gjennomført en tvangslov som gjør at, at du kan bli hentet og tvangsvaksinert, men nå for tiden så har jeg i hvert fall et enormt trøkk av henvendelser fra særlig helsepersonell og sykepleiere og hjelpepleiere som nå blir presset til å enten ta vaksiner eller miste jobben, bli omplassert. Jeg har piloter, flere som snart må parkere flyene. Jeg har ballettdansere, jeg har selvstendig næringsdrivende. Det er ikke en dag nå der jeg ikke får en telefon fra folk som er i ferd med å miste jobben sin. Miste jobben? Ja. Det vil si at de får krav om at de skal teste seg tre ganger i uka, bruke munnbind på jobb, handsker. Det er samme på dem som er vaksinerte sikkert. De må jo testes tre ganger i uka dem også. Nei, det er jo de uvaksinerte som, som må det. Hvorfor skal ikke de vaksinerte gjøre det da? Ja, det kan du jo spørre om med tanke på. Det er jo lik smittespredning. Ja. Om det er vaksinert eller ikke vaksinert. Ja, men altså, hvordan skal man si det? Vi er kommet til et punkt nå der det koronagodstoget, eller det røveriet, landeveisrøveriet av våre friheter, ja. Det toget der går jo helt løpsk nå. Det har jo ikke noe å si lenger om du kan finne en lovhjemmel som sier at nei, det her er faktisk ikke lov. Blant annet det med personvern, da, det å opplyse om egne helseopplysninger, er jo strengt tatt verna både grunnloven og helseloven og personvernloven. Men likevel så er folk, blir folk spurt i alle mulige sammenhenger, er du vaksinert? Ja. Sånn at jeg synes det er litt vanskelig som jurist å navigere mitt eget fagfelt. Mm. Fordi før, om ikke verden var jo ikke rettferdig før korona heller, for all del, og det er alltid de som er enten fattige eller i de mer lave sosioøkonomiske klassene da, med, hvis jeg skal tørre å si det, så hardt som blir rammet av systemet. Mm. Enten om det er fengsel, barnevern, eller sosiale stønad, boligproblemer, altså ren skjær fattigdom, og det er jo forskning som viser det at kriminalitet er jo ikke et resultat av etnisitet eller hvilken gruppering du tilhører, men det er jo faktisk et konkret fattigdomsproblem. Enkelt og greit. Enkelt og greit. Ja, men så er du blakk og sulten, så tagger du et eller annet. Sånn er det bare. Ikke sant? Ja. Så det blir så vanskelig noen ganger å svare helt konkret på det som skjer nå. Jeg tenker at det vi ser nå, det som utspiller seg i vår verden akkurat nå, er noe som alltid har vært der. Men nå ser vi det. Og det tenker jeg er på den ene måten en velsignelse. I den forstand at vi har alltid hatt veldig rike mennesker. De siste få årene i Norge så har vi flere milliardærer enn Norge noen ganger hatt. Før var det mer likheter, sånn at det ble ikke så tydelig. Men nå har det gått helt amok i forhold til forskjeller mellom mennesker. Og jeg tenker at for å kunne gjøre noe med det, så må vi se det. Mm. Så jeg var på et JUS, Mesh Oslo hadde på mandagen
et foredrag der det var veldig mye både advokater og jurister, tech møte juss, disrupting the law. Et arrangement som var åpent for alle. Ja. Og jeg sitter her med faktisk Dag Thomas. Åh, fin tid. Ja. Er ikke han lett å bli glad i? Jo. Og så kommer vi inn der, og så snakkes det litt om Sir Francis Bacon, og litt om hvordan vi... Det sier ikke meg så mye. Ja, altså det jo de gamle... Altså for, når jeg sier det, det var for at jeg og Dag Thomas var faktisk på et foredrag om Shakespeare. Oi! Uka før. Og da var det også snakk om... Ja, var Sir Francis Bacon, som også var en stor filosof på den tiden, egentlig Shakespeare, og var de egentlig samme person. Og, så det var store tenkere? Ja, store tenkere, absolutt. Og så drar vi, så ville han være med. Jeg skulle jo på det juss-eventen uansett. Mm. Så spurte han om å bli med. Og det første, han som hadde presentasjonen da, før de som skulle holde foredrag kom opp, så begynte han å nevne Sir Francis Bacon, og da så bare jeg og Dag Thomas på hverandre og begynte å flire. Her også, forrige mandag, også her. Og så sier han, rett før første foredragsholder skulle på scenen, så var det tilnærmingen av hvordan skal jussen og advokatvirksomhet tilpasse seg nye tider. Ja. For gammelmåten, sånn som man holder på, det går snart ikke lenger. Nei. Og så sier han, and all of you, I also want to welcome you to the great awakening. Og det var bare sånn, vi så på hverandre, jeg fikk gåsehud, og vi begynte å flire, så tenkte vi, ja, var det tilfeldighet at de brukte akkurat det ordet, eller den setningen da? Det var jo ikke det, for foredragsholder nummer to kommer da opp og holder et hardcore foredrag i naturrett. Hvordan frigjøre deg fra Matrixen? Hvordan klippe lenken som gjør at ikke du lenger skal holdes som slave i systemet? Da ble vi også sittende og se på hverandre, så tenkte vi... Ja, dette er jurister som sitter og prater om. Ja, ja. Ja, så du har ikke tinnhatt og jord er flat eller noe? Nei, det var veldig fin dress code, og ja. Folk fra advokatfirmaer. Og han begynte å prate, og han tok den så langt ut at jeg tenkte... For det her er jo jeg kjent med. Ja. Jeg vet jo at Dag Thomas er kjent med det. Men det var jo noen i lokalet som vi merket absolutt ikke var kjent med det her. Ja. Og to gikk jo ut i raseri ja. Og forlot. Men jeg måtte si det til de som holdt arrangementet, at så tøft dere er, som tør å ta den såpass langt ut i kontroversene. Mm. Og det er ikke dermed sagt at det ikke er sant. Men det er bare veldig skummelt og fremmed, fordi at vi, særlig nordmenn, kanskje har vært så vant til å stole på system og staten, og det staten sier og staten gjør, det er bra. Ja. Og det tror jeg har endret seg for veldig mange nordmenn, og jeg er veldig opptatt, som du sier også, at det med om du er vaksinert eller ikke vaksinert, det er ikke det det går i. Det går i retten til ja. Å få lov å både snakke høyt og ta egne bestemmelser. Ja, for det altså sånn som, ja, nå har jeg ikke dato nå, men kanskje er det tre-fire måneder har jeg hatt, og så må jeg da ha en vaksine for at jeg skal kunne ha det passet mitt. Da, for å, og det må jo folk være klar over nå, at greit, du kan være med på en, eller to, eller tre, eller fire, men ved et eller annet tidspunkt, hvis du sier at nei, nå er det bra, hvis vi har gått med på det passet, så blir du sett på som uvaksinert, selv om du har tatt 5 påfyll. Det har ikke noe å si. De kommer til å ta fra deg rettigheter da. Ja. For det er jo hele poenget med, for de har jo, hvis jeg har forstått rett nå, så det passer, det er ikke noe, det kommer ikke til å dra ned smitta, det er ikke noe snakk om noe smittesporing, det er ikke det som er problemet. Det er rett og slett et pressmiddel for at du ikke skal kunne ha et valg. Altså, vi har et valg, men vi skal ikke ha et valg. Og da sitter jeg med da spørsmålet da, nå om 3-4 måneder, når da eventuelt jeg må da ta en påfyll av antistoffer, mm. om jeg ønsker å ta det eller ikke ta det, og hvis jeg ikke tar det da, og vi er med på det passet der, så kan jeg bare skite inn og ferietur med familien sikkert, og for alt jeg vet så kanskje jeg ikke kommer inn på noen kafter her også. Gud, altså, så dette, det angår jo ikke bare dem som har valgt å ikke ta vaksine, dette angår jo dem som går med antistoffer i kroppen og har tatt en vaksin nå, det angår oss alle. Nettopp. Alle som en. Alle som en. Ja. Og det er jo det jeg synes er så frustrerende, så
Derfor jeg står og holder appell, nettopp fordi at det brenner I hjertet mitt, fordi det som provoserer meg mest med myndighetene sin måte å legge frem det her på, det det at, en, de tar jo ikke med langtids, som du nevner her med, hvor mange doser skal du ha? Ja, de prater på fjerde nå I dag, tror jeg. Ja, det vet vi, men altså I forhold til avkryssningen I det her EU-passet som ble publisert for lenge, lenge siden, så det jo 8 kryss da. Så det jo 8 doser du skal ha. Og det som provoserer meg å... Det ikke klar over. Nei. Det tror jeg ikke de som tok dose 1 eller 2 var klar over det, egentlig. Nei, men, og det jo den der tilbakeholdet av informasjon fra myndighetene side som gjør at ikke bare jeg, men nå flere og flere for hver eneste dag som går, begynner å undersøke hva det her egentlig. Mm. For det klart, hvis du nødt... La oss legge til grunn at du skal ta 8 doser da. Ja. Og så må du fornye din hver tredje måned jo det nye. Hver tredje, ok. Ja, hver tredje måned. Ja, det synes jeg blir for mye. Jeg personlig synes ikke det greit. Ikke hver tre av måned. Nå må de gi seg. Ja, men jeg bare tenker, hvorfor ikke den vurderingen fra for eksempel fagfolk som da innenfor medisin kan si noe om at en biologisk kropp skal drive og motta mRNA-vaksine hver tredje måned? Hva betyr det? Hvor skada blir en kropp hvis du nødt til å injisere deg selv 2 ganger I året? Som en sånn påfyll. Hva det for noe? Det har jeg ikke fått. Det blir 4 da, hvis det var 3 av måneden. 3, 6, 9, 12. Ja, I hvert fall 3. Ja, 3, ja. Ja. Og det er ondskapsfullt, rett og slett, å ikke legge frem, for vi vet jo at det mye bivirkninger. Det snakkes ikke mye om på TV-en. Jeg sier bare på TV-en, for det på TV-en alle de, det det samme. Om du ser BBC, om du ser NRK eller TV2, det akkurat det samme, bare litt forskjellige vinkler. Men der jeg har litt problem, Barbara, at hvis vi skal snakke på bivirkninger, da, så føler jeg at det går ikke an å røre det temaet på noen som helst måte, uten at du sånn konspi, ditt og datt, du syk I huet, du ikke med på dugnaden, Men jeg trodde dugnad var frivillig. Ja, det trodde jeg også. Men det jeg håper I hvert fall da, for det jeg opplever nå at det skiller folket litt, og det fryktelig mye frykt. Samme gjelder meg, og så ja, hvis jeg først det ditt, og så det delta, og så kommer det ny igjen nå. Altså, de booster jo på hele tiden med noe å være redd for. Jeg har ikke lyst til å gå rundt og være redd. Det som skjer, det kommer til å skje nå, uansett. Tydeligvis, sånn utifra det jeg har sett da. Så har de ikke funnet på noe revolusjonelt til å stoppe det der, så mest sannsynlig. Men det nesten blitt sånn religiøst. Så det blitt sånn her, skal vi tilbake igjen at jeg skal få lov til å hate deg hvis du velger å være buddhist og jeg kristen? Er det dit staten vil ha oss nå? Altså skal vi dytte folk så langt nå at vi rett og slett skal mislike naboen? Altså er det ingen som har lest noen historiebøker? Og funne ut hva hvis du skiller ut grupperinger og lag. Altså, så, vi kan ikke holde på sånn. Og det det jeg føler, liksom, der koronapasset den store paraplyen for å lage de der ekstreme greiene. Mm. Jeg må pokke meg, godta om du ønsker å ta det, eller om jeg tar det. Altså, det en privat sak. Men vi kan ikke ende opp med at de bruker regelverket nå, for tydeligvis har de da lovhjemler til å dytte dette på oss. Og de har ikke det, men de jobber med det. Det siste meldingen jeg har fått, jeg I en e-posttråd med, som jeg sa tidligere, med en 10-12 advokater, som virkelig har gått grundig inn I materien. Så den informasjonen jeg får nå, med tanke på at det er ganske mye å ta inn over seg når man sitter og jobber som vanlig advokat og prøver å levere, så man skal overleve som firma. Men det å få denne informasjonen, nå får jeg tilsendt så mye bra, for det her advokater som virkelig har lyst til å gjøre noe for menneskeheten. Ja, altså, de brenner for frihet, det? De brenner for frihet, men også for, sånn som meg, man brenner for grunnloven, man brenner for de rettighetene som vi har som skiller oss fra, for eksempel Kina. Og det derfor jeg vil, jeg kan dra frem med broren min sin kjære som fra Kina. Ja. Vi diskuterer jo ting, men
Men i enkelte, det her kommer ikke fra hun da, men i enkelte steder av Kina så har du ansiktsgjenkjenningssmartbyer, ikke sant? Så du, jeg har vært I dem, ja. Du har vært I dem, ja. Hver 300 meter blir tatt bilder, det blitser opp. Ja, ikke sant? Du kjenner at de tar bilder av deg på flyplassen, scanner ansiktet ditt. Ja. Og da det sånn, går du på rødt lys over fotogjengelfelt, så får de social score-trekk. Nettopp, og da vi jo inne på passet. Da koster trikken mer for dem. Ja. Det går dyrere for dem som har dårlig social score, så de får ikke ferietur og sånne ting. Eller ungene deres får ikke lov å utdanne seg. Da har de jo da, sånn, altså våre akilleshæl, alle vi som har barn, det ungene våre, ikke sant? Så hvis de kan bli rammet av noe som enten vi med på å bidra til at de kan straffes for, eller at verden blir sånn, ja, da blir vi svak, for vi så vanvittig redde for ungene våre. Så det her med det kontrollpasset, da, som jeg kaller det, det jo ikke et koronapass, det jo kontrollpass, og hvis, altså det jo allerede etablert I, for mange millioner mennesker I denne verden. Hvorfor det så utrolig far-fetched etter det vi har sett med den innskrenkingen og uthulingen av rettighetene våre nå I snart 2 år? Jeg klarer ikke å forstå at det så surrealistisk og illusorisk at vi også kan ende opp dit. Hvorfor skal, du sier det jo selv, hvorfor skal vi ha et pass som ikke som ikke handler om smitteredusering eller smittevern? Nei, for det blir ikke sånn, det blir jo ikke kvitt smittet. Det galskap. Altså Gibraltar det man sier. Det verdens mest vaksinerte sted. De har 100% vaksinedekning. Ja. Det alle friske? Nå stenger de ned igjen. Hele jula blir ødelagt for dem fordi at det full... Hva er vits med å vaksinere da hvis de må stenge en løl? Ja, men det det visste vi jo fra... Det 15 rapporter som fra Israel. Der Israel nå på fjerde dosen for å få et gyldig pass. Mm. Jeg vet ikke, det første gang jeg var I Kina 10-15 år siden, nå, så jeg har vært noen turer der. Men nå sist jeg var, det var I Sanya. Det en slags ferieøy på utsida. Det blir Kinas svar på Spania. Da. Yeah. Og det kameraet der tok jeg helt av. Det var sånn at jeg fikk gåsehud på ryggen. Altså, det var bokstavlig. Og så sitter taxi, og puff, puff. Det sånn der LED-lys som blunker langs med veien. Så jeg bare spurte tenkte, hva skjer liksom? Nei, de sjekket. Herregud. Så det var hver 300 meter, og det var på en taxitur, så det var jo ikke lang tur, kanskje 35-40 minutter. Hver 300 meter så puffet det, sånn LED-lampe som lyste opp hele bilen, og så ble det registrert. Ja. Hvert eneste gatekryss I den byen, det var kameraer overalt. Så jeg tenkte bare, og dette har skjedd bare på noen få år, jeg tenkte bare, hvordan datamaskin det de trenger for å styre dette der? Hvordan prosessor dette der? Ja. Som jeg flinke da, som klarer å lage noe så frakt, men lella gutt. Ja, det og det her, og det ikke for å no disrespect, altså, men det her sitter altså så mange og hyller og klapper frem, at jeg blir helt, jeg må få lov å nevne den der ordføreren som vi har I Tromsø, Gunnar Wilhelmsen, ja. Som jeg kjenner, I hvert fall personlig nok til at jeg vokst opp med både ungene hans og stod og kranglet med han på Tilhuset I 1989 for at han I spissen Troms Idrettslag kastet ut handballen av klubben. Oh ja, ja. Og det var en stor skuffelse. Vi hadde jo jobbet gratis for klubben I masse år og elsket den. Og handballen ble kastet ut, og da sto jeg på Tilhuset og kjeftet på, jeg var tenåring og forbannet, og sto og kjeftet på han Gunnar Wilhelmsen for jeg syntes han var så kynisk. Og nå han I bresjen da og skal... kneble hjembyen min Tromsø-folket med Norges første koronapass han så stolt at han holder på og han står og tripper han står og tripper jeg leste et sånn lite reportasje om han der Callen der ja. Og han, var, han sa det vel rett ut selv hvis han var sitert riktig at det hadde ikke noe med smitt å gjøre om alt I verden det hadde noe med å få kneblet folk til å gjøre det han sa. Han sa rett ut på live TV. Hvorfor hører ikke folk etter da? Nei, og da sier han bare, ja, da vil jo folk, da vil vi få folk til å gå og vaksinere seg. Og så får han et kritisk spørsmål fra en KrF-politiker, og da parerer han det bare med å si, ja, nå lukter jeg KrF-politikk her. Og når det gjelder helsespørsmål, så har vi jo for faen meg flinke fagfolk innenfor helse som man skal snakke med, sier han. Men så sier han samtidig, det har ikke noe med helse å gjøre. Nei, men så sier han selv, så tillater han seg da selv å si, vi innfører det passet, for da vil folk gå og vaksinere seg. Ja.
Jeg holdt på å gå igjennom ruta da. Jeg kjente bare altså, det er svik, svik. Jeg er jo ikke noe gluping. Jeg er så dårlig utdannet å gå noen folk til å bli. Jeg ligger på topp 10 av dårlige, lite smarte folk på det der. Men en ting jeg har lært meg I livet, det når folk prater mannskit eller sprøyt, så kjenner du det på deg. Løgnfrekvensen. Ja, det et eller annet som Det en egen frekvens. Ja, men det Visste du det? Nei. Det en egen frekvens. Ja. Hvis noen sitter og lyger deg opp I øynene. Ja, du føler at det noe gære. Du kjenner det. Ja. Det for at det en egen frekvens. Og hvis noen snakker sant, som rører deg, feller en tåre, du får gåsehud, du blir berørt, du blir glad, ja. Du kjenner at dette mennesket liker å være lamme. Det den sannhetsfrekvensen, for den så god for oss mennesker. Ja, men hva skjer med psykologen? For vi alle har hørt om hun som var sammen med han der som drev oss volka, da kjæringa juling på det jevne. Og sier, hvorfor jeg sammen ennå? Hvorfor flytter jeg ikke fra? Ja, men nå, altså, ingen skjønner. Hvorfor godtar jeg det? Hvorfor finner, hva skjer? Ja, vi skjønner ikke. Og så plutselig nå, fra, jeg har gått noen skritt tilbake og sett på meg selv. Jeg jo nettopp da han typa da. Så finner meg til dette her, ikke sant? Stockholm-syndrome, eller hva man skal si, gissel. Nei, jeg tenker at menneskeheten generelt sett angrep, altså vår amygdala, det fryktsenter I hjernen. Ja. Vår amygdala under angrep. Før var det bomber og krutt, og, ikke sant? Ja. Folk måtte springe I bomberommene for å gjemme seg. Mm. Målet deres nå the human brain, vårt fryktsenter. Så lenge de har... destabilisert oss I frykt så klarer vi ikke å gjøre noe ja, for det noe vi ikke kan distere altså frykt har vi hatt en periode nå det fryktelig mye folk som har vært nervøse unga våre så har vært frasnøt I en skoletid og har ikke fått idrett og så. Den angsten det sitter fryktelig, fryktelig mange foreldre som har barn med skolevegring nå som ikke hadde det før som har fått det nå, ikke sant? Det en ny greie. Altså, klart, det alltid noen som har skolevegring, men ikke de høyder vi har. Så dette her ikke sunt. Nå må vi slutte. Mm. Vi kan, altså, uansett, da, altså, hvis jeg og unga mine hadde vært på en båt, og vi synk, jeg har sånn krons, så jeg holdt på å stryke meg her, eller, altså, blødde fryktelig mye, og så gikk jeg I gulvet, for jeg mistet for mye blod. Og så var heldigvis unga var hjemme da, Og så lå jeg på gulvet, og så var jeg litt inn og ut av bevissthet, og så skjønte jeg at det her går ikke I veien. Så fikk jeg en velstente, så ringte hun ambulans og sånn. Så har vi tatt hjelp med å få bena opp I en stol, når jeg våknet opp litt, så må jeg få litt blod ned der. Mm. Og så, vet du hva tanken som slo meg da? Hvis jeg stryk nå, for jeg visste ikke hva som skjedde, jeg bare skjønte at det rant blodtur meg fra tarmen, og så, om dette går litt høna sparker nå, så skal ikke jenten min være redde. Så jeg tok livet helt med ro, og så bare konsentrerte meg å prate rolig med dem, og forklare hva som skjedde. Samme når jeg drev duppa inn og ut, og kom ambulanse folk, så jeg tar rodekk litt ned. Det to små jenter her. Mm. Det greit at jeg skal koble på noen slanger her nå, men ta livet litt med ro, prate litt med jenten nå. Ja. For jeg vil ikke traumatisere dem på det, og da kan jeg ikke jeg som pappa fly rundt som en huggeløs høne nå, og skrike, virus, virus. Mm. For det ikke så... Jeg sjekket I 2020, så var det 10.000 mennesker dessverre. Dritsett, kompisen gikk bort nå at den gikk bort av kreft siste to årene nå så det vel 1000 som har gått I den pandemien vår og mest sannsynlig det litt over 20.000 som har gått I kreft kan vi sette dette litt ved perspektiv folkens Nei, det ikke grunnlag for et pass Nei, men det vet vi og nå heldigvis altså de siste tallene fra TV2 For at det kan være, hvis man skal legge til grunn at det sant da. Fjernsyn 2. Ja, jeg vet jo ikke. Men bare I Oslo Universitetssykehus så det 135 leger og sykepleiere som har sagt opp. Det står selvfølgelig ingenting om hvorfor de har sagt opp. De har sagt opp? Ja. Men jeg sier jo det. Jeg sitter jo på mitt lille kjøkkenkontor I Oslo og jobber som advokat. Ja, så du har jo vært borte I noen av dem. De ringer hver dag nå. Alle disse yrkesgruppene ringer hver eneste dag nå, fordi at det så mange, hva det var anslått, 600.000 voksne nordmenn som ikke vaksinert, for eksempel. Ja, men det kan da ikke være 90% voksne. Nei, det jeg mener at ja. Det jo ikke det. Nei. Men bare meg, alene, som en enkeltperson som får 18 sykepleiere på tråden, piloter, leger, ikke sant? Og det så rørende å høre på dem også, fordi at de så
Det ikke sånn, åh, nå skal... De har tatt et standpunkt, så jeg tenker at det det handler om nå, det vi skal lære nå, det å lære oss å stå I den kraften vi har, for vi har, altså... Vi mennesker. Ja, men det som jeg tenker at lureriet her, I all den her utdanningen, den mastersyken, alle skal ha høy utdanning, alle skal bli noe, ikke sant? Så glemmer vi hvem vi Hvor kom vi fra? Hvem vi? Og det var en som sa det så fint som at for å gå videre nu til ny tankegang og til det varme mennesket, eller det varme samfunnet igjen, så det, you have to unlearn everything you learn. The more you have learned, the harder to unlearn. Mm. Så jo mer du har utdannet deg, og jo lenger du har vært I de her utdanningsinstitusjonene, jo mer indoktrinert du selvfølgelig. Ja. Så de som har lavest utdanning viser seg jo nå å være mest åpen, fordi at de har egentlig alltid tenkt selv. Ja. Så har de ikke noe tape, ikke sant? De ikke I noen miljøer som blir sjånet ut av. Nettopp. Men de her som ringer til meg, så tøffe sykepleierne, det jo en gruppe nå som samler opp alle sammen, så alle skal kunne få hjelp. Så bra. Ja, I stedet for at en og en skal sitte hjemme og føle seg alene, fordi at TV-en sier jo ingenting om det her. Men kan du ikke, som medmennesker da, du og jeg og de som synes det greit å høre på oss, uavhengig om du mener det ene eller andre, være litt stolt av de som tør å stå på standpunktet sitt, og ikke bukke under til første regjering som peker en eller annen ting. Ikke det litt svært? Ikke det litt fint at det noen som faktisk sier at dette føler jeg, og dette mener jeg, og det står jeg, uavhengig av hvilken pressmidler. Og det har ikke noe om du for eller mot, det har ingenting med saken å gjøre. Altså det jo folk som ringer til meg som vaksinert, ja. Men som ikke vil ha pass, Nei. Men som heller ikke orker mer nå. De Nei. Orker ikke mer press fra arbeidsgiverne, og bli overvåket, og nå snakker jeg jo ikke om akkurat når det gjelder ikke vaksinerte, det dem som har det tøffeste akkurat nå, men når det gjelder passet, Altså det er mange folk som vaksinert som sier at vi ikke har det passet. Jeg vil ikke ha diskriminering I samfunnet. Jeg vil ha et varmt samfunn. Vi får et angiversamfunn. Mm. Det det de I ferd med å bygge og splitte folk I to grupper. Ja, men du så jo det med en gang når drog I veggen ute. Du sa at når snørvåter hadde forspill og sånn, naboen ringte og tipset politi og sånn. Ja. Hva? Gidde du vel? Hæ? Ja. Da skjerp deg, folkens. Ja, rett og slett. Ja. Pass på dine egne saker. Ja, ikke ring noe om noe. Altså. Og vær god. Ja. Vær god. Det en magisk ting å gi til andre. Altså, hvis man begynner å bli oppmerksom på seg selv, hvem jeg? Hvordan medmenneske jeg? For meg det helt irrelevant. Altså... Så lenge du et medmenneske, så det irrelevant for meg hva du holder på med. Men, om jeg buddhist eller kristen eller hinduist, det har jeg ikke noe å si. Alt det her jo bare... Altså, så venstre, lenge jeg vet du med deg, så må det være greit det. Ja, men det faktisk... Det kan nesten høres ut som en klisjé, men det altså, høyre-venstre I politikken, rød eller blå, svart eller hvit, eller om du, som du sier, kristen eller muslim, I don't care. Det jo bare splittelse I det her. Og det jo så utrolig gunstig... Å ha et splittet folk, for hvis vi redd og splittet, hvem det som sitter med makten da? Les, som du sa tidligere, les historiebøker, det står jo der. Ja, det ikke noe sånn der fryktelig. Har vi glemt? Det ingen som, jeg for min del, jeg satt timesvis, årevis med mine besteforeldre. De kjempet under 2. verdenskrig. Ja, ja. Bestemoren min var avhørt av Gestapo som 13-åring. Hun fortalte I detalj hvordan det var å sitte der med de folkene I den uniformen, og hvor ufattelig fryktinngytende det var. Det var jo norske folk som hoppet på myndighetssiden der da, for å si det sånn. Ja, altså I den lille bygda hun vokste opp I Lyngen, Indre Troms, da var det sånn cirka 50-50. Og hun var sånn, tyske soldater kom inn til bygda, de hadde med seg kaffe, for de drakk jo bare kaffeerstatning, og de hadde godteri. Og da var det jo, tok du det godteriet, tok du den kaffen, og bestemoren ble veldig stolt når hun fortalte at vi gjorde aldri det. Vi sto imot I 5 år. Rak I ryggen. Rak I ryggen. Og det var liksom ikke noe spørsmål engang. Det ikke et eller annet sexy med å være rak I ryggen? Ja, faen altså. Bare det å ha, om du mener motsatt av meg, men bare det at du mener det, og tør å si det, det jo det som tør å ha en mening? Ja. For det er så mye energi og power I det. Ja. Og det sprer seg. Ja. Og nå vi jo, tippet sånn 50-50 kollektivt. Ja. 50% livredd,
tenker at det her må bare sånn, vi gjør ikke noe, det får bare fortsette, og det går nok over, og vi skal tilbake til den gamle normalen, og så har du 50% som, og da hvis du ser på det som to energi, at det energi, mm. at hvis vi samlet da i en hver der, så det jo det der at jo mer du feeder det monsteret som du ikke vil ha, ja. Jo mer får du det. Ja. Så hvis du har fokuset ditt og gjør gode handlinger, tenker gode tanker, for bare det med tanker tenker jo ikke folk på at hvis du våkner opp om morgenen og starter dagen din med å det her er så tungt nå, og nå stenger de ned igjen, å nei, å nei, å nei, hva skal vi gjøre? Bare stå opp hver eneste dag og bare, jeg står i min kraft, jeg har tatt et standpunkt, jeg eier den sannheten, jeg eier min sannhet, det ingen som kan ta ifra meg. Den er din nå. Den er min. Ja. Det ikke han, Jonas-gutten eller Erna kan få lov til å ta den. Nei. Nei. Jeg føler meg mye sunnere enn dem også. Jeg synes ikke de ser så bra ut, noen av dem. Nei, altså, jeg vet, vi skal være litt riktige, men... Nei, men ikke sånn. Men altså, de ser sånn trist ut. Trist, de ser sånn trist ut i øynene. Ja. Hvis du ser øynene deres, så ser de trist ut, sånn som du. Ja, ja, men jeg synes også, og det må jeg bare, altså, de steller seg laglig tenk for høgg. Så litt skal de jo ikke tåle når de har tatt den stillingen. De har betalt, de har pendleboliger, de har feriepenger, de får så det passer. Og toppstillinger, internasjonalt. Men... Jeg har jagge vondt for å ta helseråd fra Erna Solberg, altså. Den må jeg rese lenger med. Skal vi ta perspektivet et lite hakk opp? Du sa det at, hvor mange var det som døde av kreft i året? 10.000. 10.000. Overkant. Hvor mange tror du på vestlige delen av kula som dør av fedme? Nei, jeg vet at det er... ikke det en av de største syndebukkene? Jeg tror på verdensbasis så var det 56.000 mennesker som dør av kreft i døgnet på verdensbasis. Ja. Og så var det vel... og 70% av det er kostholdsrelatert. Og så var det, ikke ta tallet mine, for jeg kan koke litt av forskjell, men 56 er ganske riktig, så er det rundt 36.000 mennesker som dør i døgnet av hjerte-karsykdommer, og det vet vi at er kosthold og stress, frykt og så videre. Og så var det, nummer tre var noen og 20.000, som var da på fedme og sukkersyke av den biten der. Korona var ikke på topp 10 en gang av det som tok av. Men vi vet jo det. Ja, men hvorfor må du og jeg få en på trynet hvis jeg sier at vi vet det? Hvorfor er det så farlig å si det? Jo, fordi at jeg tror at verden er i en slags hypnose. Ja, for det er en frykthypnose, det er et spor som folk er inne i nå. Det er den der kollektive energien jeg snakker om. Ja, men jeg har tenkt på det, men jeg tror hvis... hvis jeg er redd for at jeg har tatt en feil øvelse på unga mine sine veiner eller et eller annet sånt, så tror jeg de må trå fryktelig, fryktelig forsiktig. For folk tar det veldig, veldig personlig, men det er egentlig ikke personlig, det er bare at vi har vært i et eller annet samfunn som har vært hauset opp, som har gjort at det er lett å tenke at nå bare følger vi det Erna sier, for det er jo husen hans de bak spaka i hvert fall, på den første biten tatt der, så var det sånn Jonas da, var han fortell. Men... Det er trist. Det er ikke så lovende det han får til, for at nå driver de jo i kulissene. Han er en jugehers. Han har jo vært tatt for å juge mett i unger. Ja, jeg synes det var fin den der med Hamas, når han satt og hadde sånne kjøkkenbordsamtaler. Ja, kan vi ta opp igjen den tur til? Ja, kan det være så snill å stenge opptaket, sier han. Hva det heter det på YouTube, folk går inn og se, for det var helt krise. Ja, det var jo bare Jonas Gahr Støre i samtale med intervjuet om Hamas. Ja, for da gjør det noe flat out. Han lygger rett ut, og det er helt utrolig. Men du, altså, ta nå de her jævla stortingsboligene som de driver høstler på nå. Hva er dette der her for noe? Ja, men hva skjedde med de som ble dømt i NAV-skandalen da? Enkeltmennesker, ja, de ble satt inn. Hva skjer med de her folkene på Stortinget som driver å spekulere på å tjene penger på sin egen bolig fordi at de får tjenestelilligheter? Hva skjer med dem? Jeg tror vi frøken Freidi, hun der snuppelupa som satt på som president der, hun har jo ikke skrevet reiseregninger til ski, tror jeg, fra pendeboligen. Ja, jeg så et eller annet i avisen. Ja. De har jo fader ikke magamål. Nei. Skjerp deg, folkens. Ja. Og hvis ikke resten av det norske folket nå, korona eller ikke, skit i det, vaksin eller ikke, skit i det. Men hvis ikke folket begynner nå å stille krav til de folkevalgte som sitter så jævlig godt, tenk deg det. Hvorfor kan ikke de bli dømt da? Ja, det er jo det som er... Hvem er det som skal sanksjonere dem da?
Nei, jeg kan ikke dette her, men jeg fatter ikke annet at disse skulle vært buret inne. Nei, men har vi, altså, da blir jo, da, det jo et forfatningsspørsmål egentlig, men har den norske forfatningen noe sanksjoneringssystem overfor de høyeststående politikerne og offentlig ansatte i Norge? Hvem det som skal ta dem? Jeg vet ikke, men jeg vet altså, en dommer kan vel ikke bli dømt for at ellers er det ingen som har gudet vært dommere sikkert, så de har vel noen sånne... Ja, men ikke dommer, jeg snakker ikke om domstolen, jeg snakker nå om de folkevalgte når ja, de gjør kriminelle handlinger sånn som her. Har de samme amnesti, eller? Eller er det kun disse her grisknoa som driver og tukler på små jenter som blir tatt? Ja, de sant. Blir dømt da, men... Altså, og det er riktig også, kanskje... det skal de jo bli også, hvis de ikke klarer å oppføre seg som vanlige folk. Det, det der et veldig interessant spørsmål, det skal jeg tenke litt på. Hvem er det som sanksjonerer sjefene i landet? Ja, for hun der 20-redden som har suttet på Stortinget her nå, hun bør sitte inne på brød og vatten. Ja. For ellers så gir det ikke signaler til resten av folka, for tydeligvis er det anarkisme der. Og, burde det ikke være sånn blant alle som har utnyttet systemet? Fordi at de sier jo bare, ja, men jeg har tolket reglene feil. Ja, prøv å si det i retten da, hvis ja. Du har gjort noe dumt. Prøv å få 1000 kroner for mye i måneden som NAV bruker, og så sitter du og sier det i domstolen. Jeg tolker reglene feil. Ja, det spiller ingen rolle. Bung. Smack. Ferdig. Likhet for loven, det er jo grunnlovsprinsippet. Vi kan prøve folkens nesten for parkeringsbot. Jeg tolker skiltet feil. Ja. In your ass, sier du da. Så får du. Jeg føder, så jeg fikk ikke betalt. Nei, det spiller ingen rolle. Betal pay boten. Pay up. Pay the man. Ja. Eller bompengene som de skryter sånn av at de skal bygge masse fine veier. Jeg har et hatforhold til bommer. Ja. Men du har jo fri bevegelse i riket etter grunnlovens 106. Ja, hvis du har råd. Ja, du har jo det. Ja, ja, ja. Og ja, så egentlig så er det ikke lov å ha bompenger. Nei, men spørsmålet mitt er mer sånn, er det problematisk, eller er det lovlig? Ja. Og hvem er det som får de pengene? Jeg har prøvd å gå inn og... Jeg har ikke fått opp. Jeg har prøvd å gå og sjekke de bompengene, hvor de går. Ja, hvor går de med? Ja, nei, altså, det er veldig vanskelig å finne. Og når det er veldig vanskelig å finne, så blir jeg mistenksom. Ja. Så hvor er de pengene? Det er mye penger. Ja, det er noen kroner. Og hvor er alle skattepengene våre? Og hvorfor ser radiumhospitalet ut sånn som det gjorde på 70-tallet i 2021? Der de fleste som dør av kreft dør på det sykehuset. Hvor er pengene? Hvorfor er Ullevål, står Ullevål og lekk der oppe i gata der jeg bor? Jeg er født på Ullevål, og det er så jævlige forhold inne på det sykehuset. Er du klar over hvor høye skatter vi har i Norge? Hvor ja, er pengene? Jeg har merket det. Hvorfor har ikke ungene skolemat? Hvorfor er alle offentlige bygg som folket har? Ja, ja, ja. Hvorfor ser de ikke ut? Hvor er pengene? Ja, hvor er pengene? Jeg har prøvd å finne ut av det, men de har en sånn der graf. Du vet når du får sånn kakestøkker. Ja, pizza gjør du, ja. Ja, ja. Ja. Og så har du den der, den største kaka der da. Mm. Der står det bare, hva det er det står? Andre utgifter. Altså det er i hvert fall pakket inn i en sånn stor, diffus sekkeklase. Og her kommer jo mye av det her som jeg spør om skattepengene. Hvorfor skjer syke? Hvorfor har ikke vi toppmoderne sykehus i Norge med det skattenivået vi har? Ja, og den tiden vi har vært nå da, som vi har vært så opptatt av å spre frykt til Gud og Værmannsen. Hvorfor i helvete? Har de ikke rustet opp sykehusene nå? Ja, de har ikke engang utvidet det med en ny beredskapsplass. Vi har 2 år på oss nå, altså. Ja. Ikke en plass? Nei. Det er helt utrolig, men det folk er egentlig... Folk har vært permittert, sikkert. Altså. Altså, nei, det er kokos. Det er kokos. Jeg tenker at det utsalget av Norge, bit by bit, det startet for flere 10 år siden, og nå har de fjernet det meste av forsvaret i Norge. De fleste har jo ikke verneplikt lenger. Kornlagrene, beredskapen i Norge er jo bygd helt ned, så oppstår det en krise, en matmangel i Norge, så har vi ikke mat i beredskapslagrene våre til å ta vare på det norske folket. Hvorfor selger de ut matjord til kineserne? I fjor bare så ble det... Matjord? Ja, i fjor. Du selger ikke det til Kina? Jo. Nei. Jo, det var jo et sånn i Trondheim. De kjører ikke matjord, altså det som lager nei, mat. Nei, de kjøper arealet. Hæ? De kjøper arealet. Så de kjøper dyrkbar jord i Norge? Ja, ja, ja. Kina? Ja. I fjor så kjøpte de i Trondheimsdistriktet et område på størrelse med Oslo fylke
i som de skal plante på? Som de har kjøpt, ja. Som de eier. Ja, vel. Og så selger vi ut kysten vår til grønn energi til Tyskland, sånn at de skal få grønne sertifikater med vindmølle. Det mater jo grønn. Altså, dette jo sånn et bondeområde her. Frykt mye bra gardbrukere som har produsert mye mat hos oss. Ja. Og jeg vet jo at det med, altså, du kan jo ikke, altså, om du skal sette opp hus og mål på garden, og du går et skarve halvmål med matjord, eller altså, dyrka mark, så det full krise. Da kan vi ikke drive og selge ut et område på Oslo til Kina, når vi ikke får lov til å gjøre... Altså. Nei, altså, det var faktisk samboeren min som viste meg det klippet fra, det var vel en Instagram-profil, en sånn ganske profilert ung politiker i Trondheim, som tok med seg kameraet og filmet det området da, som kineserne hadde kjøpt. Og der hun var bare sånn fortvilt når hun filmet det og viste at et så stort område, det får de lov å kjøpe. Og alt av produkter, så ren mat og ikke prosessert mat, og mattilsynet som godkjenner alt som kommer fra EU, fordi at de er nødt til det. Det spiller nesten ingen rolle hva som er i den maten lenger. Nei. Altså, vi er jo på feilspor over hele linja. Covid er jo bare en liten del av det. Det det jeg prøver å si at... Nå topper de hele dritten med strømmen nå. Ja, 5 ganger i Oslo. Det jo helt vilt. Altså, jeg pratet med en kar jeg kjenner, og så han hadde en annen kompis som var elektriker. Jeg har vært ordnet noen greier til eldre tante. Og hun hadde hatt det så kaldt i huset. Det var flere rommet jeg ikke brukte, for hun var enkefrue. Hadde ikke råd med å betale strømregninger. Så hun brukte telefonen sin som lys, for den brukte mindre strøm enn lampen i taket. Ja. Hun hadde telglys rundt om der, og de hadde hatt så vondt av de elektrikerne de dro derfra, for hun satt med dyne på seg inne i stua, under kulla. Ja. Er det sånn vi skal ha det? Nei, men igjen. Seriøst, er det sånn vi skal ha det? Nei, selvfølgelig ikke, men så... Jeg må jo få filme og si det da! Ja, det akkurat det. Der kommer jobben din da. Kan jo være. Da rydder opp da. Jeg må jo si at jeg rydder litt opp da. Ja, du gjør det. Du laget noen bølger nå, det bra. Ja, jeg var jo i Oslo tingrett nå, men den første koronasaken min i hvert fall. Fortell meg litt om den, er jeg litt spent på. Ja, den har jeg ikke hørt noe om, og så har jeg spart den, for jeg har lyst til å høre den fra deg. Ja. Nei, altså det her er en butikk på Frogner i Oslo, som har vært veldrevet i 40 år. 40 år. Ja, og den butikken er oppkalt etter innehaverens eldste datter, Martine Barneklær. Så fint. Ja, så den er omtalt i 2 artikler før, men jeg har ikke snakket om den før, så det er første gangen jeg snakker om den. Jeg skal gjøre det ganske kort, men hun opplevde i hvert fall i april i år at politiet kom inn i butikken hennes. Det var jo når Oslo var stengt. Politiet kom inn i butikken? 3 stykker til og med. Ok. Ikke mye smittevern å spore der da. Har hun bart og er russisk fribryter, Martin? Hun er 70 år. Hun driver en bitteliten barnebutikk. Så 3 politifolk gikk inn til en 70 år? Gamle butikk, elegant, flott innehaver. Og, så hun er ikke noen narkosnubler liksom? Altså, hun er en real dame? Ja, hun er så fin. Er hun en flott dame? Ja, hun er så flott. Hun er så verdig og har drevet denne butikken i 40 år. Du kan tenke deg, på 40 år, du selger barneklær, så har du bra mye stamkunder. Ja. Og selger de fineste barneklærne også. Ja. Så hun har veldig mye av politikere og folk på beste vest, men også kunder fra hele landet. Men på meldingen inn til sentralen, så var det da at denne butikken holdt åpent. Oi. Hadde ikke klikk og hent dørsalgsløsning. Og innehaveren var potensielt en konspirasjonstilhenger. Oi! Ja. Og mente seg derfor berettiget til å holde butikken åpen. Går det an å få tak i bildet da på nett, tror du? Hva har du tenkt på? Det har vært fint å lage til et bilde bare, for jeg vil gjerne se en konspirasjonsperson der i bildet, Martine. Ja. Nei, men det var meldingen, så da røkket de ut. 3 stykker. Og med full uniform og politibil, så når de kom inn i busene sine i butikken hennes, så trodde hun at det hadde skjedd en ulykke med en av ungene hennes. Hun ble jo redd selvfølgelig. Hva er det som skjer her? Og i butikken så var det masse vare, altså hun hadde fått... I og med at det hadde vært full stopp, så kom veldig mye varer på en gang. Ja. Så det var mye sånn pappeske som stod rundt omkring i butikken. Ja. Det var jo også nevnt da, i dommen. Men det var jo et solidt klart tegn på at butikken ikke var åpen.
Hvis butikken er åpen, så står det ikke pappesker rundt med varer strødd rundt i Nei, de to avdelingene. Jeg regner at du har orden i sysansikken din når du har åpnet butikken. Hvis jeg drev der 40 år, så er det vel ikke mye rot. Ja, så har kjøpt sin egen innredning. Det er en veldig vakker butikk. Ja. Jeg har handlet der i mange år, til mine unger. Hvorfor det andre til å gå og handle der nå? Ja, det er det. Men altså, det er virkelig en vakker butikk, ja. og en vakker innehaver. Og så kommer de dit og begynner å ta masse bilder, og så tar de ho i det ene lille avdelingen, og så tar de hennes ansatte i den andre og begynner å avhøre dem. Avhør inne i butikken? Inne i butikken. Er du edrøl? Jeg tenkte det samme. Når hun kontaktet meg, så sa hun at «Vet du hva, Barbro? Jeg har penger til å betale denne boten. Men jeg kan jo ikke betale denne boten, for jeg har jo ikke gjort noe galt. Og hvis ikke jeg tør, som en våken dame, å prøve denne saken, så er det ingen som tør det.» Jeg fikk gå, så og håret står den. Jeg får fristikker. Ja, så jeg bare... Jeg la, så du hadde ryggrad? Som bare faen, rett og slett. Ja. Så det ble en sånn hjertesak for meg. Når jeg fikk den saken, så tenkte jeg bare, her skal jeg gi absolutt hjertet. Jeg hadde noen sånne saker i mitt liv der jeg gir hele hjertet mitt. Ja. Og skrev jo tre prosessskriv, det var kjempekort tid til hovedforhandling, for i disse sakene så får du ikke, staten oppnevner ingen forsvarer for deg, du må klare deg selv. Og så du har ikke krav på? Ikke i sånne saker. Hun fikk 50 000 i bot, og så måtte hun tåle inndragning på 2500 for et varekjøp. Da skulle staten ha pengene som hun hadde solgt varer for, inn i statskassa. Hun hadde jo allerede solgt varen, så hun, men allikevel så måtte hun tåle inndragning da, ifølge politiet. Og vi snakker ikke om kokain, vi snakker om barneklær. Ja. Okay. Ja. Det er det som er. Når jeg hørte at hun måtte tåle inndragning, så fikk jeg jo sterke assosiasjoner til narkotikasaker, der det er veldig, veldig vanlig. Ja. Det er jo ingen som hevet øynbryn da. Nei. Men vi gjorde jo det. Ja. Og så ble det jo hovedforhandling, og jeg skrev jo prosessskriv, og meldte fra til retten at jeg var forsvarer i saken på privat oppdrag, så hun betalte meg jo privat. Ja. For hun fikk jo ikke noen forsvarer i saken. Forbanna banditter! Ja, så, men det som var veldig rørende, at 16.11. når vi møtte opp da i Oslo Tingrett, så var det ikke bare vi som møtte opp, men det var altså så fullstapet med støttespillere der for hun, at den ene personen etter den andre bare datt inn i den forholdsvis liten rettssal. Men det var ikke nok stoler, og folk sto. Altså, i støtte? I støtte var publikum gjennom hele hovedforhandlingen. Måtte dommeren føle seg rimelig kleint? Han sa oi, oi, flere ganger. Ja. Vi førte altså tre vittner, ja. Og så hadde vi partsforklaring fra innehaveren selv. Og det var veldig sterke forklaringer fra alle. Mm. Og når vi var ferdige med bevisførselen, så sier dommeren til aktor, da, politiadvokaten, at ja, nå har vi jo avsluttet bevisførselen. Har aktor noen merknader, noen kommentarer? Ja. Litt sånn, her er det veldig dårlig bevis, kanskje frafallet siktelsen, tralala. Ja. Men det, så vi tar en 10-minutt pause. Han sa jo ikke det da. Nei. Det skal han jo ikke si heller. Nei. Og så etter 10 minutter og retten er på han igjen, så sier aktor at han vil endre påstand etter straffeprosesslovens. Så usexy. Så i stedet for å frafalle en sak uten bevis, så endrer han påstanden, som spente litt bein for min prosedyre og måten vi hadde laget strategi for saken. Så jeg måtte jo egentlig slippe manuset mitt og bare prosedere litt fritt da. Det gikk veldig bra. Fordi denne saken var så åpenbar, og det var så absurd at hun skulle dras gjennom rettssystemet for å prøve å berge sin egen butikk. Og vet du hva politiet sa til henne når hun sa, men hva med alle frisørene og neglesalongene rundt her er jo åpen. Og Power har jo åpent bort i gata, og jeg har jo vært der, og da står man i trang kø, og man får lov å gå inn i butikken og betale, og inn på lager og hente varen. Hvorfor får Power holde på sånn da? Nei, det er fordi at det er et stort konsern. Hun sa ikke det. Jo, politiet sa det til hun. Hun sa det i retten. Dette nå får du skamme deg, folkens. Ja, det er virkelig, det er så uverdig at... Det er en 70 år gammel dame som har drevet en butikk i 40 år,
ikke annet enn et godt menneske, nok menneske til at du var villig til å gå gjennom ild og vann for deg, og så klarer et voksent utdannet individ å si noe så stygt. Mm. Ja, det ingen empati, ingen, bare sånn mistenkeliggjøring av henne. Det var, altså, vi jo vant til å være der med folk som faktisk har gjort noe som ikke rett, ikke sant? Jeg ikke enig i at folk skal straffe så hardt for at de avhengige og er lavest på rangstigen. Jeg kjemper jo også den kampen, men her var det bare så hårreisende inngripende så feil og krenkende på alle nivå. Så når dommen kom da, tenkte jeg det, at jeg jublet så jeg satt med familien min åpne og få brev eller få melding på sms sånn som vi gjør da, at jeg måtte inn i aktørportalen for å komme til en dom. Og familien, ungene mine står og snakker til meg alt sånn, og jeg sånn febril skal stå og skal logge meg inn med bankidé og bare og så står det jo full frifinnelse da. Åh, takk og råd. Og jeg liksom, jeg brølte og bare tok telefonen min og sprang ut i stua og ringte hei, hei og hun bare, nei, sier du det er fantastisk, det er så fattig så sier jeg, egentlig er det jo ikke fantastisk det er bare rettferdighet du skulle ikke vært der en gang, men når det nå står sånn stilt her ja. Til lands så vi skal faktisk feire den i neste uke da. Hva heter butikken igjen? Martine Barneklær og låg på Frogner i Oslo, Frogner, Oslo. Bygdøy, ja. Neste gang jeg er i Oslo så skal jeg innom og kjøpe en bukett roser og så skal jeg levere åtta. Dette er ikke greit at mine medmennesker gidd å gjøre noe sånt og det oppfører det andre til det altså her snakker du om altså, når andre oppfører seg dårlig så får vi andre prøve å, for dette fortjente jeg ikke. Nei, men hun er sannelig en sånn rakrygget dame, at det her var hun villig til å gjøre, ikke for seg selv, for som hun sa, hun kunne betale. Det er de genene Norge er bygd på. Ja. Ja, og det er det vi må ta tilbake. Vi skal ha landet vårt tilbake med menneskelighet av varmen, styrken vår. Ja. Det vi er stolt av, ja. Identiteten vår, det her woke-opplegget. Woke, woke, woke. Våkne opp. Ja, men det der... Det der, ja, overvåke. Ja. Nei, jeg tenker woke mer som not awake, men woke er jo en egen bevegelse som er så politisk korrekt at du vil spy. Har du sett den siste SAS-reklamen? Nei, jeg har ikke TV sluttet for 5 sekunder. Nei, jeg har ikke sett den, jeg fikk den til seg. Ja. Jeg klarte bare å se 15 sekunder av den før jeg måtte skru den av, for jeg kjente at det dirra raseri, og jeg gidder ikke være forbannet, for jeg skal bare... Vet du hva de åpner med å si? Hva er det som kjennetegner skandinaverne? Ikke sant? SAS er jo et skandinavisk stolthets... Ja. Hva er det som kjennetegner en skandinaver? Og så kommer det masse sånn forskjellige skandinaver som de zoomer inn på. Og så er det litt sånn dramatisk og fint. Ingenting. Alt har vi stjert ifra Tyrkia, ifra... Sa du om det? Ja. Rugbrød i Danmark er ikke dansk. Det er ikke dansk. Men sier ikke det. Sjekk den ut. Slutt opp, da. Og har du sett den siste? Det kaller vi for woke. Not awake, but woke. Ja. Og så er det jo veldig det her med kjønns... det her med å være politisk korrekt. Og, Jeg vet jeg sør noe, men det her flyr på Facebook. Spotify er litt mer edrullig, men det er ikke sikkert at de tillater at vi prater som vi prater en gang, dessverre. Nei, men posten sin julereklame, har du sett den? Nei. Bring. Nei. Nei, altså da er det en godt voksen herremann på 60 pluss, flott mann, som da står og sier, jeg klarte heller ikke å se den helt, for det blir for woke for meg. Ja, det tar av. Og så kommer julenissen da. Julenissen er på samme alder. De er ganske kjekke begge to. Men den ender altså med at de to voksne mannene, julenissen og han 60 år, de står og kline. Nei. Jo. jeg sa det bare på faen jeg nå. Det er sant. Det er sant. Ja. Og det er hovedreklamen til Posten Norge. Ja, altså, jeg skiter i hvem, om det er gutter eller jenter, altså hvem som kline. Men jeg synes det er bare ubehagelig å se, liksom, for det er en privatsak. Det er noe du og gubben kan drive med. Du trenger ikke å gnide opp i trynet på meg eller unga mine. Nei, men det er jo akkurat det som er. Det er jo det som er hele poenget, at det er jo der misforståelsen ligger. Jeg er jo akkurat like noe som det er full toleranse for alle. Har du ikke noe problem med det, vi? Men unga har ingenting med
det å gjøre. La noe ting være litt uskyldig. La oss ikke trenge masse voksen drit ned I ørene på dem eller I øynene på dem. La dem få være barn I korte, korte tida de har det. Ja, for den... What the F is going on? Ja. Og skolebøken til unga nå. Jeg har jo dissekert den også. Jeg har nesten ikke ord, men jeg har faktisk sendt bildene, de verste bildene I den saltoboka til min sønn på 6 år, til en illustratør. Ja. Jeg hadde lyst til å få liksom faglig tilbakemelding, hva det her for noe? Ja. Og det hun sa til meg, etter hun hadde sett, det var 4 bilder jeg sendte, kunne ha sendt veldig mange flere. Hun sa, dette er nesten litt sånn, det nesten så absurd at jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det veldig seksualiserte bilder. Okay. Og også I de her småttisene sine bøker nå, nye utgaver fra 2020. Så det mye woke ut og går. Jeg fryktelig heldig, for vi bor jo på bygda, vet du. Altså, veldig trivelig skole rundt oss. Så, men sånn, alle skal stemme I boksen og ditt og datt og styre oss selv, men jeg vet sånn, yngste jenta mi, hun gleder seg til å gå på skolen hver dag. Det det viktigste for meg. Ja. Jeg så lenge hun, også de på SFO-en, de fantastisk flinke. Ja. Men de virker som de har rom for at vi ernstløs, og vi alle forskjellige. Ja. Og Vaseline Tami skal få lov til Vaseline Tami. Mm. Nå tar hun for den Og det merker jeg jo, for ellers hadde ikke hun trives på skolen. Nei. Men det takket være at dem som jobber der, vettuge folk. Men det vel en grunn til at sjefsmegleren I privatmegleren sier til oss, vi har jo selt vår leilighet I Oslo nå, ja. At de har aldri før opplevd en så stor Oslo-flukt som man ser nå. Folk vil rett og slett ut av byene, få mer space rundt seg. Jeg tror også at det her med korona, en av den tiden vi har vært igjennom, har vært utrolig positiv også I den forstand av at man kanskje har tatt såpass pause at man har kjent litt etter at ville ha det livet der jeg må tjene over 1 million I året, ha ditt og ha datt, og ting skal liksom være sånn, det en slags snobberi I byen som at du skal ha ting der og der og der, og folk blir dødssliten av det. Ja, så blir det en grå I blikket av det ut. Ja, og så det det man vil, det det som meningen med livet? Nei, det jeg helt forbannet sikker på at det ikke Men du ser jo på andre siden av DAB-en I Amerika, der har vi som kjent stater, men California, de har vært ganske hardhente med regelverket rundt dette. Men, en ting en smittegreie, men sånn generelt skatter og avgifter, altså, de ganske tøffe med publikummet. Mm. Der det masse fraflytting nå. Folk flytter over til Texas. Ja, og Florida. Ja, og de sier, vi skal ikke tilbake. Nei. Vi ferdige med det. Yeah. Vi ferdige med politikere der, for de driver bare herser med oss hele tiden. Vi betaler eiendomsskatt, og vi får ikke hatt en dritt for det. Nei. Pengene blir bare borte. Ja. Puff. Men mange så sier det at Norge uten oljen, så vi like skrinfattige som Hellas. Ja, de sier seg selv. Ja, det gjør jo det. Så vi jo på en måte et spesielt folk. Mm. Og hun Miriam Ekelund, som har den anti-antepodden, hun har jo skrevet en bok som heter Anti-Anteboka. Ja. Norge det 5. mest konforme landet I verden. Konforme, det vil si? Nei, det vil si at vi liker å gå I flokk og skille oss ikke ut, og vi liker ikke folk som skiller seg ut, og dem prater vi gjerne dritt om. Ja, ja, ja. Hvis folk skiller seg ut, så må vi baksnakke dem. Ja. Da vi får det nå. For nå sier vi og tenker vi og sånn selv. Ja, ja. Flytt opp. Ja, ja, ja. Men vet du hvem som ligger foran oss, blant annet? Nei, altså... Singapore. Nei, jeg tenkte, jeg dytter alt som gærlig på Sverige, ja, da, men det kanskje ikke... Nei, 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 dem mye mindre konform enn oss. Det ser du jo hvordan politikken dem har vært. Men fremsaker svensker her nå. Det verste jeg har hørt. Nei, men tenk deg, altså, det bare asiatiske land som ligger foran oss I konformitet. Ja. Men så har vi hatt en olje nå, og det har gjort oss litt selvgod. Ja, sånn, blitt litt sånn... Typisk norsk å være god. Og, ja, ja. Så vi har liksom bygd oss opp et sånn ego... Ja, jeg tenkte på det litt falskt. Han Stoltenberg ute som driver å styre på NATO nå. Altså, ikke han sentralbanksjef? Nei, han kan ikke bli det. Da. Det ikke han blitt det? Han blitt det, ja. Ok. Men poenget, altså, det er jo liksom greit at vi frakket oss være I Norge og gå på ski, og vi liksom, Norge jo best og sånne ting. Men det jo ikke noe særlig til CV da, å være statsminister I Norge. Altså, hvordan kan du ta en statsminister fra Norge og så sette han I en ledende NATO-rolle? Ikke det en litt for alvorlig stilling til en sånn gubba?
Altså, it's all about money. Ja. Og Norge har jo hatt en knallfin kran som absolutt alle i WHO og FN-systemet har vært ute etter. Gro Harlem Brundtland, sjefstilling i WHO. Erna gikk rett fra statsministerrolle til en toppstilling i FN. Og Erna har gjort det, ja. Ja, hun jo havets beskytter nå. Frakt at du måtte ha en val til å gjøre det. Nei, nå var jeg stygg. Ja, det får vi bare tåle. Sorry, Erna. Det er ikke personlig, det er for at du har den rollen du har. Altså, jævlig dritig av sånn politisk korrekthet. Ja. Vi må få det ut en eller annen plass. Altså, jeg får også mye drit. Ja, men bare som sagt, Erna er sikkert en flott dame på, altså, jeg kjenner deg ikke, så jeg har egentlig ikke sånn tålen. Jeg tror ikke hun er en flott dame. Nei, helt ærlig. Da drar du til neste nivå. Ja. Nei, jeg tror ikke det. Nei. Ja, men hvis du setter deg i sånn stilling, altså, du har jo fått masse mannskit nå, etter du har snakket meningen din. Men jeg har jo ikke noe støtteapparat rundt meg, eller noen som instruerer meg. Du må jo tåle det nå, så da får hun tåle det litt også. Ja, hun har jo et enormt apparat, og rådgivere herifra til evigheten, og kostholdseksperter, og sminkører, og... kostholdseksperter, bortsommer. Nå bad om det, liksom. Det er sikkert det. Jeg har vært kostholdeksperten til Erna Solberg, så jeg tar liksom 3000 kroner. Ja, men da går du rett inn i sjefstilling i EU-parlamentet, ja, hvis du har vært det, for da har du vært kjempeflink. Ja, for det har ikke noe resultat å gjøre. Nei, det har jo ikke det. Det har jo med hvordan sida du er på. Det er ikke resultatbasert, dette. Nei. Alle skal vinne, unntatt Øst da, på bakken. Alle skal med. Alle skal med. Det er jo også noe sånn crap bullshit som... Vet du hva, jeg skal ikke henge ut, altså jeg er jo litt inn i... Åjo, det var ikke noe først her i gang. Nei, jeg er litt inn i handballmiljøet, jeg har vært selv ganske god å spille handball. Spilt handball i et halvt liv i hvert fall. Vært trener og... Nå får jeg høre det at unge handballspillere får beskjed hos trenerne sine at når de skårer eller vinner, så skal de ikke juble så høyt, for de kan såre det andre laget. Det er sant. Nei, det går ikke an å si det. Det er sant. Sånn. Det er ikke tull engang. Så nå må de dempes. Hvordan vær er vi lever? Nei, så jeg bruker noen ganger bare for å trøste meg selv, så synger jeg i bakvind. Det er øst, det er vest, og fem og to er ni. Eller Stranger Things-serien på Netflix, den der World Upside Down. Ja. Alt du ser på TV, hvis du bare snur på det, så er det rett. Ja, det er ikke noe problem. Nei. Så det er woke det også. Ja. Du har fått et nytt begrep videre. Woke, ja. Så, jeg skal klamre med masse. Ja, så nå står treneren på sidelinja, og hvis de gjør et sinnssykt bra trekk, og sinnssykt bra mål, så er det sånn, rolig! Ikke vis noe, vi skal ikke vise glede. Hold kjeft! Jeg er så glad jeg ikke sitter i en stilling som at jeg er noe avgjørende for noen, og at jeg bare er utdannet, for da kan jeg faktisk si sånne ting. Så kan du si, ja, Nøgest, jeg var dum. Ja, greit nok. Jeg tar den. Jeg kan ikke være handballtrener nå, for at jeg hadde blitt utvist på hver eneste kamp, bare for at jeg viser følelser. Ja. Jeg hadde ikke engang trengt å vise en finger. Nei. Det gjorde jeg noen ganger, og fikk utvisning før. Ja. Jeg har et voldsomt temperament, men det har jeg jo lært meg å roe ned. Men jeg hadde jo faktisk i dag... Hadde jo ikke jeg kunnet vært aldersbestemt handballspiller. Nei. Hva er det vi skal igjen med? Husker dere om Anja Andersen? Hun danske jo. Verdens beste handballspiller. Ja. Men det korte året. Ja, stemmer. Ja, hun var jo samme som Petter Northug. Ja, klinger. Ja, og så bare ertet hun på seg alt, ikke sant? Og provoserte noe så inn i helvete, men det var jo så artig. Det var jo så artig å se hun spille handball. Ja, men jeg har jo tenkt på en sånn meta for det. Sånn, i min verden da, Mike Tyson, det er ikke noe over under, du kan må ha medalje, jeg skiter i det. Mm. Tyson, det var bare snakk om grov vold. Ja. Det er det boksingen handler om, ikke sant? Ja. Og han var best på det. Ja. Nei, ingen som har vært bedre. Og så har han noe dårlig adferd da, ikke sant? Dårlig oppførsel. Og så blir folk sjokkert. Så bare, du, han er verdensmester i vold. Ja. Hadde du forventet at han tenner seg pent på fest, liksom? Ja. Northug, ikke sant? Det, altså, han er ekstremist. Mm, det er derfor han har vært så forbannet god i den drivet. Ja, og underholdende, ikke minst. Ja, og da kan du ikke bli sånn dritoverrasket om han gjør noe dumt. Nei. Det ligger i kortet, for domsene er ekstremt gode i sånne, altså, de er sånne kunstnerskjer, altså, eller kall det hva du vil, de er ikke firkantet. Jeg vet ikke om du noen gang så Holmgang.
Jo, det tidligere når jeg var yngre eller et eller annet. Ja, men det går ikke ennå, det vel? Nei, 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 herregud, det jo. Nei, det var sikkert døde han som drev på. han jo risikogruppa, så han pluss 80. Det var jo han Staff og dem, gammel advokat, han husker du ikke. Det var jo nesten håndgemeng. Var ikke han gris og Staff? Jo da, det innrømte han jo også. Ja, som pornogris liksom? Ja da, men også han, at han hadde sin første seksuelle opplevelse med en mann når han var liten, og det... Det var ikke så ille det, sa han. Nei, nei. Nei. Så han synes det var greit at mannfolk tukler på små gutter? Nei, altså for hans del var det visst nok ikke så ille. Ja, men det er ærlig nok. Okay. Ja, tenker jeg. Nei, men så var det ikke verre enn det. Nei, jeg har ikke satt meg inn, så han er jo ikke noe. Jeg vet ikke om han bifalt det for andre. Det nei, så han drev ikke tafsa på folk? Nei, det tror jeg ikke. Nei, nei, det var det. Men han kranglet på TV. Det var Bill Clinton det, som drev med det. Ja, det var det. Ja, nå går jo faktisk, pågår jo den rettssaken med han. Epstein? Ja, ja. Og, det er jo helt vildt. Og Ghislaine Maxwell og alle de her flight log-listen der han Bill Clinton. Ja, for han kjente nok ikke hva han hørte med på flyhast 30-40 ganger. Ja. Ja, ja, nei, altså, men, men la oss prate om Donald Duck i stedet. Ja, ikke sant? Og vi ser det jo, det er en rød tråd. Ja. De som sitter på toppen der, de får jo ikke noen straff. Ja, tilbake til Holmgang, unnskyld. Holmgang, ja. Jeg så noen gamle klikk. Altså, jeg anbefaler de som hører på denne podcasten, gå på når det blir sånn nesten håndgemeng på Holmgang. Det er helt fantastisk. Og han der ene, jeg husker ikke hva han heter, om det er Haugan eller noe sånt, når han da forsvarer folk som er rusavhengige. Ja. Vet du, han brøler, han sitter, han gløder og rister og bare «Er det noen som noen gang har sagt?» Og jeg bare sitter og tenker, det er mennesker. Ja. Det er karakterer. Min bestefar, han var den originalen. Han er kryss i Tromsø oppkalt etter seg selv. B-mann krysset. For der krasjet han. Ja. Han drev og syklet med en sånn der... henger på sykkelen sin med en hund bakpå og samlet alt mulig. Han fant en gammel sjømann. Ja, ja. Og han satt jo og hadde sånne røverhistorier med bordet om drap av de... Ja, jeg tør nesten ikke å si det her. Nei, nei, nei. Og det var bare sånn, da tok alle bare og holdt for ungene sine ører, for da var det vold og... Ikke sant? Så avretting av den ene og den andre. Godt gammeldags mannfolk. Ja, skikkelig sånn. Så tenker jeg, så jeg er jo vokst opp, jeg skjedde. Ja. Jeg vil ha den verden der vi er forskjellige, der vi tør å mene, og der man tør å stå i det å være upopulær. Ja. Altså, jeg holdt jo på å dø i fjor, for at selv jeg som alltid har vært et frittalende menneske i mitt liv, ja. og fått meg smekk på smekk på smekk fra jeg var lite på grunn av det, jeg hadde et voldsomt temperament bestandig, og en passion, en sånn passion for livet. Jeg fikk sjokk over den hetsen som jeg fikk i fjor. Jeg hadde sånn personlig liksom. Ja, ja. De hurpa. Ja, det hadde jeg blitt glad for hvis det var det de kalte meg. Det er jo søt nosprat. Hvorfor er det du kommer fra, ikke sant? Nei, men det var sånn stygge ting. Sånn rasist og det var det også. Hitler og altså helt sånne der, helt syke ting. Jeg fikk jo ordentlig sånn steakpanna i trynet. Ja. Og jeg skjønte ingenting. Men da, jeg ble knekt, ja, da jeg fikk brev i posten, jeg fikk mye rart, så jeg ble rett og slett sånn sjokkdoktrine knekt på cirka 2 måneder på grunn av deling, altså at jeg delte ting på sosiale medier etter koronaen oppstod. Ja. Men jeg konkluderte jo aldri, jeg stilte spørsmål, og jeg tenkte, nå gjør jeg verden en tjeneste. Men jeg fikk jo juling, så det holdt. Så jævlig juling. Jeg var kognitivt dissonant i 2-3 måneder. Jeg gikk bare og veia frem og tilbake. Jeg skjønte ingenting. Men når jeg kom over den der popularitets... Sant? Ok, nå, sosialt selvmord. Jeg kommer aldri til å få noen karriere. Ingen liker meg lenger. Alle vennene mine har dumpet meg. Altså, du satt der liksom, så tenkte jeg bare... Det var en del frihet i det også. Fordi at det er jo først da du kommer to the core av deg selv... Hvem er du? Det er når du blir strippet vekk fra alt det som er trygt, alle de rollene du har. Hvem er jeg, advokaten, eller jeg, mammaen, eller jeg, ikke sant? Hvem er jeg? Helt inn til beinet. Hvem er jo Barbro? Og så skjønte jo jeg da at jeg hadde jo gjemt meg et helt liv jeg også, og vært politisk korrekt bare for at jeg ikke har tort å bli, for vi alle mennesker vil bli avvist, og vi oppdager det fra vi er bittesmå, hva samfunnet rundt deg, hva foreldrene dine tåler, hva vennene, hva skolen, hva læreren, hva handballtreneren din tåler av at du er deg selv. Så begynner vi å justere oss ganske tidlig.
Og jo mer politisk korrekt om vi vokser opp I, jo mer justerer vi oss. Mm. Og man skal justere seg, man skal jo oppføre seg for svarten, men poenget bare mer at hvis du justerer deg for mye, så mister du deg selv. Helt klart. Og så tror jeg sånn, nå jeg ikke sånn dritfan av en Gud, men la oss si at det, altså, domsen det da. Så sier jeg at det Gud som laget oss da. Så tror jeg egentlig ikke han laget oss. Jeg tror ikke vi ble laget på en sånn måte at det du ble skal forandres. Helt enig. Jeg tror kanskje at vi var egentlig meningen at du skulle være du og jeg skulle være jeg. Helt klart. Ja. Men det klart å ha folk som kan tenke selv og som har altså det der individet, det sterke individet, det vanskelig å kontrollere sånne mennesker. Ja, men jeg tror, jeg er helt sikker på at alle tenker egentlig selv, men I frykt av å oppleve det du opplevde, så tør de ikke. Nei. Og det egentlig ikke feiget, eller for jeg skjønner det, det ikke alle som I en posisjon I livet sitt, med familie rundt, som I posisjon for å tåle, den kan gå til at på et annet tidspunkt, et annet kapittel I livet sitt da, som ferdig med små unga, litt mer økonomisk trygghet og sånne ting, så kunne det vært I en posisjon, og stått sånn som du sto. Men jeg tror det veldig fort gjort å ikke tørre å være seg selv. Det blir samme som det vi har pratet på her nå I dag. Jeg har gått mange runder med meg selv, jeg også, på dette her, for meg så betyr det fryktelig mye det at jeg har hatt muligheten å ha den på den der, og synes det fantastisk. Gøy å få lov til å møte mennesker som deg, blant annet. Men faren nå for at vi prater så fritt og fliret av ting som ikke lov til å fliret av, det kan gjøre at jeg mister kunder på det elever tar, reklame. Yeah. Ja. For det det elever tar. Elever tar laget filmer som myntet til sosiale medier. Ja. Yeah. Det det som elevbrømmet mitt. Og I det så frittalende som jeg nå. Og da tenker jeg at sånn, det lett for å gå bra. Og så de som da synes jeg en forbannet kuk og bør slutte å tenke eller le eller ha min galgenhumor eller lufte tanker med andre so be it Men så håper jeg da så håper jeg de annonsørene og reklamen og alt det her tenker litt lenger enn det myndighetene nå gjør opp med det passer fordi ingen av oss vil ha en verden som helt lik og alvorlig, vi skal ikke ha det gøy, og for å kunne reise på en liten ferie med familien din, så du nødt til å vise frem et helsepass som Piss. Avslører. Nei, jeg glemmer det. Nei, det ikke riktig. Nei, vi skal ikke ha det sånn. Vi skal ikke ha det sånn, og for å bryte opp det her nå, den psykosen vi alle sammen inne I, for å bryte opp så trenger man sånne som deg, og sånne som... Deg? Som meg, ja. Og som... Altså mennesker generelt sett som tør å si noe annet. Og da tenker jeg, for de som uenige med meg, og de som uenige med deg, ikke se på det. Se på det store bildet. Se på konsekvensen av hvis ingen hadde tort å sagt noe annet. Mm. Vi har ikke lyst å bli I Kina. Nei, vi har nei, ikke nei, lyst nei, å gå nei, I takt. Vi har lyst å ha friheten vår, så da vi faktisk nødt å brette opp armene nå, og jobbe litt for den, altså. Eldste datteren min, fantastisk jente som alle døtter der. alle jo glad I døtteren sine. For en tid tilbake, så hadde vi en diskusjon for alt det, eller annet. Og så sier jeg at ja, men det greit, men da får vi bare legge beslag I telefonen din, for jeg ikke interessert I å sitte og betale abonnementet ditt. Og den der, hvis vi på en måte, altså, så blir det en diskusjon rundt deg, og så sier jeg, ja, men du kan ikke eie meg, pappa. Ja, men nå, poenget at du datteren min, og du lever under taket mitt, så du må nesten høre på de reglene jeg setter. Ferdig med det. Ja, men hvis jeg på skolen, altså, og så plukker jeg en blomst, det da din blomst, pappa? Så I teorien så det jo din blomst. Tankene mine får du aldri, sa, for de mine. Da var jenta 11 eller 12 år gammel. Ikke sant? Og det en liten oppfordring til oss gamle gubbjævla, som ikke tør å stå til en dritt, når en 12-åring sier at Tankene mine får du aldri. Nei, og du eier meg ikke, pappa. Nei. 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 Det gjør jeg ikke helt. Jeg eier ikke tankene hennes, jeg eier ikke hennes følelser. Jeg eier ikke hennes rett til å ha meninger. Men at de må på en måte holde seg inne I et visst regelverk. Fair enough. Men autonomien, det den som frastjeler oss, det den de tar ifra oss nå. Ja. Vår egen autonomi. Vår egen kraft. For når autonomien blir borte og noen andre skal bestemme over din kropp, så det ikke bare det stikket, eller den
bestemmelsen, det jo hele deg. Du blir invadert, ikke sant? Så du kan ikke cherrypicke grunnloven. Enten så har man en rettsstat, eller så har man det ikke. That's it. Ja, det bare så enkelt. Det helt prinsipielt. Jeg hadde en sak back in the days, rundt 10 år siden, med en av Norges mest kjente kriminelle som havna på mitt bord. Mm. Og da var jeg kjempefersk på slutten av jusstudiet, for jeg gjorde litt andre ting før jeg begynte å studere jus. Mm. Og jeg tok han helt og holden som en helt vanlig klient. Ja. Altså 2/3 av min fengselsgruppa på Jushjelpa i Nord-Norge var helt rettskaffen når det gjaldt og dette med likhet for loven. Ja, ja. Og så var det en par stykker der som overhovedet ikke mente vi skulle ta den saken, for han var jo så, han hadde jo sikkert så mye penger, mm. ikke sant? Så han trengte jo ikke noe gratis rettshjelp. Og da er man jo inne på, ok, så innenfor, ja, vi skal gjøre økonomisk vurdering, men vi kan ikke se at han har noe mer penger, så vi kan ikke legge til grunn at han potensielt har det. Nei. Det vet vi jo ingenting om. Nei. Likhet for loven er likhet for loven. Du kan ikke si at likhet for loven skal gjelde deg, men ikke deg. Nei, da kan du enten gjelder eller så gjelder det ikke, og ja. Det er på godt og ondt. Vi trenger ikke være enige med alt det som skjer. Nei. Men skal vi ha rettsstaten, så må vi være jævlig prinsippfast, og så må vi stå i den. Og så får vi heller løse uenighetene våre under den rettsstatsparaplyen. Men å begynne å cherrypicke og plukke ifra hverandre, da er vi jo alle super, super sårbare. Ja. Men det var jo min første oppvåkning til at systemet ikke stemmer helt utifra det vi lærer på jussen, ja. Og det som er virkeligheten. For han var virkelig et unntak. Han var plukket ut på en lista som heter Infoflyt i Norge. Okay. Og på den Infoflyt-lista så er det ca. 100 fanger til enhver tid innsatte i Norge som er på en lista som de selv ikke vet at de er på. Okay. Infoflyt er bare rett og slett en forkortelse for informasjonsflyt mellom kriminalomsorgen og politiet. Oi. For i det øyeblikket du er straffedømt, så går du over et nytt lovverk, ikke sant? Så heter ja. Straffegjennomføringsloven. Ja. Og da er det kriminalomsorgen som har kontrollen på deg, og da har politiet og staten på den siden sluppet tak. Ikke sant? Men for de som sitter på de her spesialisten, sånn som den her, som var hjemlet i forskrift, det var derfor vi tok tak i saken. Og det er ikke tilstrekkelig med harde inngrep mot borgere at de er hjemlet i forskrift. Det skal være hjemlet i lov. Ja. Og det er grunnloven klar på. Ja. Ingen skal dømmes uten lov, ikke sant? Nei, nei, nei. Ja. så vi tok tak i den saken. Og i og med at jeg hadde han, og han var jo en utrolig ressurssterk person, og hadde ekstrem kontroll på loven, mye mer enn meg. Så jeg var jo livredd hver gang jeg skulle snakke med han fra lukket avdeling. Ja. For jeg måtte være så skjerpa. Ja. I tillegg til at han testet meg ut på veldig mange måter. Hvor langt kunne han strekke meg? Ja. Jeg hadde veldig sterke grenser, for jeg gikk på min mage, for ja. Det her gjør jeg ikke for deg. Nei. Det føler ikke jeg riktig. Så han fikk, gjennom 1,5 år jeg hadde han som klient, så fikk han også en respekt for meg, siden jeg satte grenser. Men jeg gjorde jobben min. Poenget er at vi fikk avdekket denne lista, at de fangene som var på infoflyt den gangen, hjemlet i forskrift som er ulovlig, de mistet rettigheter til skolegang, de ble tvangsflyttet mellom fengsel. De fikk ikke innsyn i sin egen mappa om de prøvde. Og det var fordi at staten anså dem som en menis, altså en plage. Og så tok vi tak i det her på 25-årsjubileumet til Jushjelpa og inviterte jurister, statssekretærer og politikere til debatt på Rorbua i Tromsø, som vi kalte for «Du skal sone mye». Det synes vi var fiffig. Ja, fiffig sagt. Ja. Og så fikk han Sven-Erik Utsi, for vår klient, han slapp ikke ut fra fengsel. De sørget for å gi ham permisjonsnekt, for han skulle sitte i panelet mitt. Ja. Men han fikk jo selvfølgelig permisjonsnekt fra fengselet akkurat da. Jeg pratet med Sven om nå faktisk, han kan kanskje komme hit. Ja. Ja, så han ble da invitert i panelet våres, og debatterte med, da var det 2 advokater, kriminalomsorgens direktør i Region Nord, statssekretæren til Anders Anundsen som satt på justisminister på det tidspunktet. Ja. Og det var jo Utsi som åpnet det. Han sa jo, det var jo planlagt, så hadde vi en kjempegod debattleder fra juridisk fakultet i Tromsø. Og så var det jo det her med det å isolere fanger og tvangsflytte dem og rett og slett bare herje med dem uten å på en måte legge frem et grunnlag for det. Så vi fikk jo Utsi til å åpne debatten. Da satt han ved siden av kriminalomsorgens direktør for Region Nord. Så sier han, vi har jo ikke dødsstraff i Norge.
alle som sitter I norske fengsler skal jo ut ja. Etter ganske kort tid. Og så snur han seg, så ser han på ho. Og så snur han seg på andre siden der han har en ung statssekretær. Hva slags samfunnsborger dere vil ha ut fra fengslene? Jeg kan jo fort bli naboen din. Hva slags type menneske har du lyst til å ha som nabo? En som rehabilitert? Eller en som fullstendig ødelagt? Ja. Sånn startet det. Nå fikk jeg så knuppet. Og det var bare så fyrre I den debatten. Men I alle fall, den her kjente kriminelle lederen for en organisasjon som ikke så godt likte av staten, vi jobbet steinhardt, jeg jobbet steinhardt med den saken. Det betydde så mye for meg nettopp fordi at han var så dårlig behandlet I systemet, og det handler om det her med likhet for loven. Ja. Det å ha denne rettsstatstanken, at vi skal faktisk behandle borgerne våre slikt. Så sluttet jeg på justhjelpa, og så våknet jeg en morgen med en tekstmelding fra han. Ja. Og der det sto, «Hei, nå jeg hjemme hos foreldrene mine på besøk, og har også vært sammen med min datter». Og sivilombudsmannen har nå omgjort alle de vedtakene som du jobber med. Og jeg vil bare takke deg for at jeg følte at du behandlet meg som et menneske gjennom hele prosessen. Det har betydd så mye. Tusen takk. Og hvis du noen gang trenger en referanse når du skal ut og søke jobb, så har du det I meg. Tenk på det. Og jeg satt I senga der og flirte ordentlig høyt, og han ordnet meg et intervju med en strafferettsadvokat samme dagen for at han visste at han var I Tromsø. og jeg ble så glad, så tenkte jeg bare, det jo det handler om, det jo derfor jeg ble jurist. Det var jo nettopp for at jeg skal helt uten prejudice, altså uten fordømmelse, ja. Skal ikke jeg sitte der og forhåndsdømme noen. Jeg skal se på, har vi overholdt norsk lov? That's it. That's fucking it. Gjør vi det nå om dagen med koronapass? Nei. Nei for svarten. Det gjør vi ikke. Bryter myndighetene loven nå? Ja, det gjør de. Men de har jo heller ikke gått ut med og sagt at det her koronapasset jo egentlig allerede innført. Det de jobber med I kulissene nå, som jeg fikk melding fra de advokatene som jeg på tråd med, det jo det at nå jobbes det på haringen bak I kulissene mot dette forfatningsmessige. Hvordan skal man få det her til uten å rive ned grunnloven I all åpenlyshet? Hvordan skal man få til det her? For det ikke lov for at grunnloven gjør dette her? Nei. Nei. Det det jo ikke. Det krenker jo nesten alle menneskerettighetsbestemmelsene I grunnloven. Du har rett på privatliv. Hvor blir den av? Den blir borte. Det kjempeskummelt. Hva skal vi gjøre? Vi skal si nei. Enkelt og greit. Nei. Og, ja, og det veldig enkelt I forhold til det her med, ja, så får man offre sydenferien I par år fremover. Okay, Jesus Christ, who so be it. Ja. Jeg har en kompis av meg som nå har vært både I Italia, I Tyskland, I Hellas, uten koronapass, og der det jo egentlig. Så man må ikke la seg lure heller. Altså, ja. Det her et system som blir veldig vanskelig for så mange mennesker å overholde. Men det de har gjort I Frankrike, som nå har 3 doser på sitt pass. Ja. Israel har 4. Ja. Som sagt, det blir 4 her også. Ja. Ja, det blir jo 8 da, etterfra det. Men det de gjør I Frankrike, det brenner de jo de her grønnpassene, også de som har dem. For de som har dem... Selv om de er vaksne, de brenner det? Ja, de brenner det for det. Fordi det bokstavlig har tent på dem? Tent på dem og hiver dem I sånn bålpanna. Jeg har en venninne som var I Frankrike nettopp, og hun sier der befolkningen nesten som 50-50 delt I to. Men det de gjør, de lager seg gatekaféer, de tar en rød og hvit ruta duk og legger på fortøvet, hiver opp deilig ost og vin og sitter på fortøvet utfør, litt demonstrativt utfør de restauranter som har koronapass. Ja. Og sier fuck off. Enkelt, vi lager kaféer selv. Rik og så støtter de få som ikke innfører det. For foreløpig så har jeg jo akkurat som I Norge, nå det jo åpnet opp for at ordførerne I hver enkelt by heia Tromsø! At det ordførerne som skal få lov å bestemme. Mm. Men det betyr jo ikke det at alle småbedriftseierne og restauranteierne og
kaféene. Det betyr jo ikke at de gjør det. Og da må vi bare støtte. Man støtte må dem som står tidet. Altså, svaret mitt på det her se noe bort ifra om du jurist, advokat, lærer eller snekker eller hva du for noe. Det viktigste nå at hvert enkelt menneske går inn I seg selv og tenker hvordan verden vil jeg at mine barn skal ha det her fremme? Hvordan verden skal vi ha? Og ta et standpunkt. Nå tida til å ta et standpunkt. Og vær så snill og ikke la stoltheten komme I veien. Hvis du har vært på den andre siden, jeg sier på den andre siden, helt I orden. Det går an å snu, det går an å skifte mening. Ikke la ego og stoltheten stå I veien for å snu. Hvis du kjenner at det her napper og røkker for mye I ryggmargsrefleksen din, at det her ikke riktig lenger. Nå det nok. Nå det nok, rett og slett. Jeg fikk meg en sånn, litt rundt det restaurantet jeg hadde pratet på, jeg fikk meg en sånn der, egentlig en helt sånn der fantastisk opplevelse I sommer. Jeg var litt uheldig, jeg var veldig dårlig I år, og så det vært litt sånn, jeg har ikke hatt den energien som jeg pleier, og så samme det. Men så sitter jeg og døtrene mine ute på verandaen, ikke noe sånn særlig fancy, men veldig fint, og det var fin utsikt og greier. Og så grillet vi noe entreko, og vi hadde det litt koselig. Og så eldste jenta spilte noe musikk, og så sitter vi der da, på plastikkstolen vår. Og så sier jeg til at nå sitter vi ute, og så bruker vi lang tid på å ete, og så går vi ikke inn før sola går ned. Nå venter det blir kaldt, så går vi inn da. Og satt vi og koset oss, ordnet styret, og så fikk jeg en sånn der, jeg hadde det altså så trivelig med jentene. Og så plutselig gikk det opp med at, jeg trenger jo ikke sitte på skjæregård I hanke, eller en fin restaurant I Tønsberg for å ha den tiden. Det øl på en plaststol ut på trappa, så ja. Lenge jeg med dem jeg glad til, og jeg ikke trenger å sensurere meg. Ja. Den tiden jeg har her nå med deg I dag, den vært mer enn en Spania-tur. Ja. Vi kan prate hjertet vårt, uten at du skal redde for at noen skal hugge deg. Ja, det det. Ikke det flott? Ja. Så hvis vi så redde for at vi ikke skal frese, du trenger ikke dra lenger enn I stua deg selv, hvis du bare nyter den tiden du har. Det tror jeg ikke du, I hvert fall jeg forstod ikke det, før jeg hadde vært så langt nede fysisk, at jeg måtte tenke litt om hva det som betyr noe. Mm. Og det som betyr noe å være I lag med dem jeg glad til. Mm. Om det I Furnes, eller om det I Spania, det en drit. Mm. Det så lenge de kan sitte rundt meg. Det et perspektiv, og det andre perspektivet som jeg vil tilføye, det jo det lyset du bærer inn I deg. Ja. For hvis du har funnet det, Alt gullet jo inne I oss selv. Hvis du finner de egen gullårene, så trenger du nesten ingenting. Altså. Selvfølgelig, du rik, og du har en stor familie og alt sånt, men det handler om det lyset som du bærer inn I deg. Først og fremst at vi blitt så indoktrinert og hjernevasket på at vi søker lykken eksternt. Ja, jeg har drevet på sånn en bikkje, fløge og fløge og fløge, maset til kroppen bare... Hvem har ikke det? Og så nå, når jeg på en måte har vært frarøvret denne energien og det greiene her, og så liksom... trenger ikke så mye penger. Bare, altså, du har strømregninger, da må jeg kanskje tjene litt mer. Men utover det, så det bare, altså, det ikke så mye jeg trenger. Så lenge basalbehovene dekt. Og at jeg I ok form. Mm. At helsa bra. Ja, det betyder mer. Og så jeg skjønner hvorfor jeg fløger rundt I ring da. Mm. For å liksom bli stor bedriftseier og blæp, blæp, blæp. Se på meg, ja. Dette, se på kontoret fint, da. Ikke sant? Men det bare, det bunnet. Mm. Utifra min dårlig selvtillit. Mm. Enkelt og greit at jeg har behov for å bevise over andre at jeg noe til kar. Vi får dårlig selvtillit når vi søker eksternt. Ja. For det alltid noen som har mer enn det. Det alltid noen som... Ja, men det må jo være et eller annet på selvbildet mitt som gjør at jeg har hatt det behovet for å være blankere enn jeg egentlig For jeg vet at... Jeg tror ikke det. Jeg tror det kollektivt. Jeg tror det så mange som kjenner seg enige I akkurat det du sier. Jeg tror alt kollektivt. Vi egentlig en sånn masse med masse sjæle som har en fysisk kropp sånn at vi kan drikke og spise og leve og gjøre alle de tingene der. Men kollektivt så har vi en felles bevissthet. Og hvis lykken I livet materielle ting, som så blir vi alle sånn, se på Instagram, noen har det så bra, og se hvor fin hun og, altså, alle holder på sånn på et eller annet vis. Man må passe det seg selv, altså. Ja. For jeg vet det nå I dag, nå har vi drukket... kaffe til en termos, som vi trakket opp på gulvet, for jeg ikke ferdig innredde podrommet her. Det var god kaffe. Ja. Det var det. Jeg tror det var, jeg bruker det sikkert. Men, og så har vi drøkket et koppa her på bordet nå, og jeg vet at vi hadde ikke hatt noe, jeg I hvert fall hadde ikke hatt noe mer trivelig, om vi hadde søttet på kaffe Bagatell, eller teaterkaffen, og drøkket
kaffetur, fin porselen. Nei. For det har ikke noe å si. Nei. Det er den tiden vi bruker ihop som har noe å si. Det er akkurat det. Ja. Mm. Og jeg så mot at myndighetene skal bestemme hvordan jeg skal bruke tiden min med, og hvor jeg skal bruke tiden min, og når skit I det. Jeg tror passet også, enten, altså du kan si det, det todelt. Passet også det som kan gi oss friheten tilbake. For det var det som skulle til for ja. At vi... Våkne opp. Yes. Du, fantastisk. Det var en ting, men det må vi ta en annen gang. Mm. Men du pratet på at du har jobbet mye med rivsbrukere og sånne ting, og dommer rundt der. Mm. Jeg satt og så noen foredrag fra en eller annen, nå husker jeg ikke navnet, som en fryktelig glup type utlandet eller noen sted. Mm. Lurer på om han var født I en konsentrasjonsleire. Og formelig med traumer. Men det jeg husker ut av det to timer greiene der, mm. han sa at du kan ikke straffe en traume ut av et menneske. Jeg begynner nesten å grine når du sier det, fordi... Tenk at vi har funnet ut det. Dem som traumatisert på en eller annen måte, ramlet ut på og selvmedisinere seg, mm. så tror vi at vi skal straffe traumaturdom. Vi tror ikke det lenger. Vi vet bedre, men vi gjør det likevel. Sykehus. Det husker jeg når jeg var lite. Hvorfor heter det det? Du sier det jo hver eneste dag når du skal inn der, så hver tanke du gjør, hver tanke som du manifesterer blir en manifestasjon og blir ditt liv. Det blir det bildet på det livet. Hvorfor kan det ikke friske hus I stedet? Ja. Ja. Du er jo der for å bli frisk. Ja. Ja, det kan altså, jeg si. Du, jeg må på sykehus. Åh, det bra med deg? Ja. Allerede da, så bare ja, all sant, energi. Bare, ja. Ja, det sant. Ja. Skal holde på. Og jeg har et tema der, men jeg kan ikke gå inn på det en gang. Det får vi eventuelt ta. Men, hvis vi må ha en date til. Ja. Ja, og vi må ha en ordentlig podd til. Ja, for men den ikke helt moden enda. Nei. Men den viktig. Og så folkens, tomler opp, delinger, det har mye å si. Det ikke noe sånn at du får kjempe mye gratis rekkevidde på det vi prater om. Så hvis du synes det friordet fint, så gjør noe gjerne det. Og hva heter den butikken til at hun flotte dama på 78? Og Martine Barneklær. Ja, og den ligger... På Frogner Bygdøy Allé I Oslo. Ja, og hun skal få en blomst av meg neste gang jeg der. Og jeg oppfordrer alle til å svinge innom og vise sympati og støtte for at hun hadde nok ryggrad til å stå opp. Åh, ja. Yes. Tusen takk. Tusen takk selv.